lytter til Rekrutteringsrådet med Sverre Haugen og Ida Charlotte Fe. Podcasten hvor du lærer mer om rekrutteringsfaget. Produsert av rekrutteringsselskapet Meyer Haugen. Ida? Ja? Hvor lenge har du jobbet med rekruttering? Det er nesten som å spørre om alderen, Sverre. Er det det? Det skal man ikke. Nei. Det begynner å snike seg over 10 år, tror jeg. Ja. Og når du da har jobbet med rekruttering, har du jobbet in-house med rekruttering, eller har du jobbet som rådgiver? Jeg har stort sett bare jobbet som rådgiver. Ja, så du har egentlig gått, du er born and bred, du. Ja, jeg føler det. Rekrutteringsrådgiver. Ja. I dag så skal vi altså snakke om det. Vi skal snakke om hva forskjellen på å være en in-house-rekrutterer, og en rekrutteringsrådgiver, eller hodejeger. Det er jo veldig spennende, det er gøy å snakke om seg selv, er det ikke det? Kjempegøy. Ja. Og så har vi med oss en gjest som skal hjelpe oss å egentlig drøfte dette, og liksom dykke inn i dette faget da, som er rekruttering. Og det er jo da åpenbart en gjest som har sittet på begge sider av bordet. Velkommen til deg, Martin Halvorsen. Tusen takk, veldig kjekt å være her. Kan ikke du fortelle veldig kort først, hva er din bakgrunn? Hvor lenge har du jobbet med rekruttering, hvis vi begynner der da? Oj, du kan jo spørre om alder. Så jeg er 42 og har... 42 år eller 42 år med rekruttering? Ja, det kan du si. På de siste årene føles det som det har gått litt fortere. Jeg har jobbet med rekruttering nå litt over 6 år i Multikonsult. Da har jeg hatt ansvar for hvordan vi jobber med rekruttering, stort sett i den perioden. Og så har jeg jobbet nesten 5 år i lederrekrutteringsselskapet Visindi. Da tilknyttet Oslo-kontoret. Og før det så jobbet jeg 2 år som kommunikasjonsrådgiver i Bergen Næringsråd, som er en privat næringsforening på Vestlandet. Ja. Og da jobbet jeg for hun som nå er ny ordfører i Bergen, så det var rimelig bratt, kul næringsgruve. Så der, det er kult. Der startet det hele, og så er jeg utdannet jurist. Ja. Og hvordan havnet jeg opp i dette? Jo, jeg ble sittende igjen med en veldig trivelig dame som da jobbet i Adecco, på et toppledertreff oppe på Ulriken i Bergen. Og så kommer hun bort til meg litt etter et par drinker, så sier du, kom og ta kontakt med meg når du skal skifte jobb. Så skal jeg enten ansette deg, og så skal jeg finne en jobb til deg. Sånn ble det. Det er en god pitch, da. Ja, så det var sånn jeg hamnet i Visindi da. Hadde hun begynt i Visindi etter hvert, og så flyttet jeg over fjellet, og der så ble det litt sånn fokus på rekruttering. Ja. Og din bakgrunn da, Ida, bare sånn, for du sa jo det at du har jobbet mest som da rådgiver. Hvor har du vært da? Du, jeg startet et selskap som heter Bjerke og Luther, med 2 herlige ringrever den gangen, som jeg lærte veldig mye av. Ja. Jeg passet på å ta til meg alt jeg kunne der, og så egentlig forflyttet meg litt da, den retningen til, vært innom Jefferson Wells eller Experis, og Jobson, og her, og så har jeg vært en liten tur innom Dagens Næringsliv, og jobbet med employer branding, for å bare supplere mot rekrutteringsfaget. Riktig, ja, for da er vi jo allerede, toucher vi nesten innom noe som er liksom en del av tematikken da, på en forskjell. For det er ikke så vanlig som rådgiver å jobbe med employer branding, men det har du gjort. Det har jeg gjort, ja, og det er jo kjempegøy. Hvordan endte du opp i rekrutteringen da? Var det samme som med Martin, eller at det var noen som liksom hanket deg inn? Jeg tror helt siden jeg valgte studier, organisasjonspsykologi og ledelse, jeg bare synes det har vært så spennende å bli kjent med folk. Ja. Og det å kunne høre de historiene, og skjønne liksom, hvorfor vil du det, og hvorfor vil jeg dette? Ja. Jeg følte at det falt litt sånn automagisk på plass for min del når jeg begynte å studere. Ja, men det er bra. Og jeg har jo også sittet på begge siden av bordet, sånn som deg, Martin. Men jeg har begynt andre veien. Så min bakgrunn, jeg var jo opprinnelig programmerer i et stort konsulentselskap. Og så blandet jeg meg inn i alt jeg kunne ha rekruttering mens jeg var konsulent. Så på et punkt så sa lederen til meg, kalte meg da i et sånt rekrutteringsdebrief, så sa han med 20 stykker rundt bordet, Sverre Haugen, programmereren som gjør alt for å slippe å programmere. Og så gikk jeg, da flyttet jeg over og gikk inn i HR i Accenture og ble rekrutteringsansvarlig i Accenture. Og så har jeg gått ut, og så jobbet med som rådgiver etterpå egentlig. Så da har vi motsatt, hva skal vi si, kulebane, du og jeg, Martin, at være på vei. Men dette er et godt grunnlag da, for å diskutere det som er dagens tekst, dagens tematikk. Hva er forskjellen på in-house og det å være rekrutteringsrådgiver? Først, hvordan vil du definere, hva er liksom in-house-rekruttering? Hva er det å være rådgiver eller hodejeger da, Martin? Jeg tror, du finner jo veldig mange likhetstrekk i begge leire, men jeg tror det som kanskje er de største skillene er jo at du jobber med noen forskjellige perspektiver. Du har en
en annen forretningsmodell, mens han i byrået lever fra en, i sånn en 6-8 ukers syklus fremover, der han ser har vi mat på bord om 6-8 uker, hvis ikke ser det ut til løpe, selge, så jobber vi jo på en helt annen måte, spesielt i et stort selskap hvor vi jobber med gjerne da tydelige rekrutteringsplaner, eller i hvert fall noen tydelige mål på å ønske vekst, eller opprettholde i forhold til en, en turnover. Og det gjør at vi får en mye mer langsiktig perspektiv på, på rekrutteringen. En vil jo da kunne se flere synergier, en vil kunne jobbe mye tettere med den samme lederen over tid, og sånn sett bli et bedre lag sammen med leder når man skal ut og, ut og støtte dem. Ja, så, for da sitter man jo innen, altså hvis du tenker det som definisjon, da sånn, da du ansatt inn i et selskap, og så rekrutterer du til det selskapet. Ja, vi tenker det, eller så er det jo de selskapene som har gjerne opprettet eget byrå, som de eier og bruker mest selv, og så leier de ut litt. Så en av våre konkurrenter gjør jo gjør for eksempel det. Jeg har veldig tro på at vi er en, en del av, av virksomheten, og så tror jeg vi skal diskutere litt i dag, hva er, liksom, hva er den beste mixen? Skal vi liksom eie alt selv og gjøre alt selv, eller skal vi sette ut noe? Ja, det er kjempeinteressant. Det er litt nysgjerrig på deg, liksom. Det jeg glemmer til å setter ut det du synes er litt sånn kjipt, liksom? Eller hvilke stillinger er man sender videre? Det er litt noe skjøp jeg på. Jeg tror vi må bare gå rett på ballen noen ganger, så nå må vi sette ut det som er litt kjipt, altså. Men før vi går litt, da, før vi går litt, så jeg prøver å få opp en definisjon her. Jeg vil påstå, selv om du, som du sier, Martin, så er det litt sånn noen varianter hvor du har in-house rekrutteringsselskap som er liksom, du eier dem og de server deg. Men hvis vi tenker for å forenkle litt, med in-house så mener vi altså ansatt i et selskap, rekrutterer til eget selskap, som rekrutteringsrådgiver, eller hodejeger, eller hjertejeger, eller hva du velger å kalle det, så jobber du altså med rekruttering, oppositt i høystbydende, til ulike selskaper, men får da betalt for å gjøre rekruttering. Mm. Det en grei definisjon? Jeg tenker det, for man jobber jo på en måte, settvis, så jobber man jo mot kanskje de samme stakeholderne i et selskap. Ja, ofte. Men man kommer med en annen brand i panna. Ja, det gjør man. Det er jo en, kanskje den største forskjellen. På godt og vondt. På godt og vondt. Ja. For hva er forskjellene da? Hvis du tenker noe som, hva tenker vi på som de store forskjellene? Jeg har nevnt en allerede, du jobber mindre med employer branding når du jobber som rekrutteringsrådgiver, fordi du jobber ikke så langsiktig da, som du sier, Martin. Nei, altså du slipper jo helt å selge. Salget går seg selv, og behovene strømmer inn. Der er en kommentar. Du slipper å selge kommersielt for å få penger. Du må selge masse likevel. Du må selge masse, og du må jo selge selvfølgelig til, til kandidatene. Ja, som en sånn konseptuell salg. Ja. Ja, men det å løpe på byen og få inn salg, og til høystbydende, som et godt bilde, det slipper du. Ja, for det husker jeg veldig godt. I min reise da, min overgang, da hadde jeg bare jobbet in-house, og jobbet med rekruttering, og hadde jobbet med å selge selskapet til kandidatene, og selge stillingene, og selge kandidaten også til lederne, litt sånn avhengig av hva, ikke sant, som man gjør som rekrutterer. Og da var det egentlig det jeg var nysgjerrig på her. Jeg lurer på om jeg kommer til å mestre da kommersielt salg. Så det var for meg litt sånn det spennende, og så overbeviste jeg meg selv om at ja, men det er jo egentlig det samme. Og så har det jo gått bra da. Så ulikt er det kanskje konseptuelt sett, ikke i hvert fall. Jeg tenker en forskjell kan jo være litt at når vi gjør rekruttering, da, Sverre liksom er, sitter på utsiden, så finner vi greit, vi finner en flink kandidat, vi setter kandidaten inn, vær så god. Og så blir det ikke vår bekymring om den kandidaten Nei. Ikke fungerer på julebordet, eller at ting, det vil jo den innehavsrekrutteren kanskje kjenne litt mer på, ja, dersom det skulle bli utfordringer. Ja, jeg tror kanskje, liksom, da er vi inne på perspektiv igjen, at du må jo i mye større grad leve med resultatene. Mm. Altså, selvfølgelig, i et rekrutteringsbyrå så er du giret på at det skal være en god rekruttering, at du fortsetter å få bestillinger på den samme kunden. Ja, for vi har jo lyst på flere stillinger, ikke sant? Men vi må jo leve med det. Vi må jo, som du sier, møte og vedkommende hjem på julebordet. Vi må se at dette funker. Vi må se at dine råd på å dytte inn akkurat den kompetansen i den boksen, det blir det beste valget. Men tror du det gjør noe med hvordan man tenker om rekruttering? Ja, altså jeg merker i hvert fall selv at jeg har blitt veldig mye mer ydmyk på at det er et utrolig viktig valg. Altså vi ser jo forskningen hva den viser hva det koster på det å bomme på en rekruttering av spesielt kanskje i kunnskapsintensive virksomheter. Hva turnover koster. Så det blir en veldig ydmyk på. For det regnestykket blir jo noe som en ser da, i den enkelte virksomheten. Ja, det er skummelt å se det. Ja. Alright, så da har vi listet opp noen forskjeller, ikke sant? Det ene er liksom hva du gjør, noen type oppgaver annerledes, og så har vi snakket om at det er en langsiktighet. Du er jo støkk med de valgene som tas.
Er det andre forskjeller? Altså jeg tror, sant, det jo, vi kan jo sitte her og snakke om enten eller, men jeg tror de fleste som driver med rekruttering in-house i norske virksomheter, de opererer gjerne i en, altså Norge består av SMB, altså små og mellomstore virksomheter, og de gjør ganske mange andre ting i tillegg til å rekruttere. Og da jo spørsmålet, hvor god kan du da bli på rekruttering? Det er litt interessant. Ja, jeg tenker det at i veldig mange virksomheter så har du kanskje et ganske lite antall HR-ressurser, hvis det de som da også gjør eller støtter linjelederne som ofte rekrutterende ledere på å gjennomføre en prosess. De gjør ofte andre HR-oppgaver også. Spørsmålet da, hvor gode kan de da bli på rekruttering? Mm. Så jeg jobber jo i et ganske stort selskap, vil jeg si. Vi har i Norge i en underkant av 3000 medarbeidere. Og vi hos meg er 7 med meg, der vi har 5 rene rekrutterere. Og vi støtter da over 200 ledere. Og vi har en setup hvor vi sier at vi skal ta kjernevirksomheten selv. Den må vi eie. Det handler om alt som er av fagdisciplinene innenfor spesielt av ingeniører og arkitektfagene. Og så må vi ha kontroll på det som går på prosjektleder og prosjekteringslederdimensjonen, som er viktig for den businessen som vi gjør. Mens når det kommer til å rekruttere spesialister innenfor for eksempel økonomisiden, finanssiden, vi jo på børsen, av og til så trenger vi en som skal stå i spissen for oss på investor relations, da ikke vi de som har volum og best på oss å få til den jobben, og da skal vi bruke et byrå på det. Ja. Og vi har, så jeg pleier å si det, at the beauty is in the mix, at det gjelder å finne den balansen som passer for din virksomhet. Men hvorfor vil man ha en mix da? Nå bare spør jeg opp til, jeg liker refleksjonen din, men hva fordelen med en mix? Fordelen med en mix er jo for det første at du unngår at du bygger for store innholdsorganisasjoner, slik at hvis markedet går ned, så slipper du å gjøre justeringer på det. Du kan justere det rett og slett med å ta ned bruken av rekrutteringsbyråer. Det er jo en fordel. Skalerbarhet. Skalerbarheten er et poeng. Og så tenker jeg også at det er nesten umulig i en stor virksomhet, eller mellom stor virksomhet, som sånn å bygge kompetanse på å rekruttere alt ifra IT-utviklere til finansfolk til de som skal drive med facility management. Ja, for det har jeg vært litt nysgjerrig på, for det er sånn som vi jobber i byrå, da, så er man jo ofte spesialist på noen ting, ikke sant? Sånn som selv så har jeg jobbet mye mot IT-tech, jeg har jobbet mye mot bankfinans den veien. Men er det sånn at dere spesialiserer dere sånn i forhold til at du har et HR-team da? Har de liksom sine områder hvor de er spesialister som... Det er et godt spørsmål, faktisk. I forhold til strategi på å få den kjennskapen, så blir man kanskje ikke så godt kjent. Det er veldig godt spørsmål. Jeg ser du nikker, Martin, og så tenker jeg, jeg har ikke tenkt på det, men det er jo en helt åpenbar forskjell da. Det er at dine rekrutterere vil jo få en spesialisering naturlig gjennom at dere rekrutterer mye ingeniører eller prosjektledere eller hva det nå er, arkitekter eller ikke sant, og da har du de spissingene der. Mens vi i teorien kan jo løse hva som helst. Så da blir det mer et valg og en strategisk satsning hvor du bygger den kompetansen, fordi du trenger å bygge den kompetansen for å være relevant for Martin. Men, absolutt, så, og for å kunne utfordre, ikke sant? Og ikke kunne sant? Bidra med noe. Men den spissingen kommer mye mer naturlig in-house. Jeg jobbet jo i Accenture, tydelig spissing på IT-rekruttering, åpenbart. Så, ja. Altså, og det tenker jeg kanskje er ganske likt som det er på byråsiden. Vi er et rekrutteringsteam hos meg. Vi skal fortrinsvis jobbe med kjernevirksomheten til Multiconsult. Og da gjør vi det vi kan for å fordele da ulike fokusområder mellom hverandre. Men vi har faktisk, det er jo veldig forskjellig hvordan de ulike store virksomhetene organiserer dette. Hvis den har et sentralt rekrutteringsteam, så er det jo ganske vanlig at den deler for eksempel divisjoner mellom seg. Vi har valgt å gjøre det motsatte. Vi har ett team som jobber med hele landet, og så gjør vi også noen tjenester ut mot andre søsterselskaper. Men stort sett så jobber vi da for hele Multiconsult Norge, og det er ganske heftig, for det er 35-ish kontorer rundt om i hele landet. Da er vi fra Egersund i sør til Alta i nord, og så har vi selvfølgelig størst aktivitet i de store byene. Der er det jo mest rekruttering også. Men jeg tror også en forskjell, når jeg tenker på det som når du snakker nå, en forskjell er også at som, i hvert fall veldig mange steder, som rekrutterer in-house, så sitter du og så skal du gjøre en rekruttering sammen med en leder.
Og da det litt ditt ansvar, eller du en del av problemet hvis ikke lederen god nok på rekruttering. Du, ofte så har rekrutteringsavdelingen også et ansvar for å holde rekrutteringsmetodikk, bestemme prosesser, definere hvordan ting skal være. Som rekrutteringsrådgiver så møter jo vi gode og dårlige ledere, men vi har ikke ansvar for å lære dem opp. Selv om vi kanskje tar det ansvaret litt av og til. Ja, vi tar vel ofte litt på oss den hatten også. Ja, men det ligger liksom hos organisasjonen å sikre egen. Ja, så kan jeg som kunde på kundesiden, så kan jeg spille den litt tilbake og kanskje forvente det at dere faktisk som byrå evner og om ikke lære opp, så i hvert fall trene ledere til å bli bedre i de prosessene, og i hvert fall være en god rådgiver. Vi har jo åpenbart et ansvar for å lære av våre ledere, og vi jeg pleier å si det veldig enkelt, hva er det mitt team gjør? Det er superenkelt. Det eneste vi gjør, det er istandsette alle våre ledere til å gjennomføre og ansette den kompetansen som de trenger til enhver tid. Og i det så har vi jo da alltid fra den lederen som du nærmest må holde i hånda gjennom hele prosessen. Det kan være en ny leder som bare er interessert og vil lære. Det kan være en leder som ikke har knokket den koden enda, til den lederen som altså, kan gå ut i morgen og starte et rekrutteringsbyrå, som rågod på dette. Ja. Men hele det spennende, det må vi beherske og gi rådgivning på. Ja. Det synes jeg det er veldig spennende at du sier da, Martin, for at, kan du kjenne litt på at det jeg har tenkt på som en fordel med å være in-house, er jo at det kanskje føles tryggere å kunne utfordre ledere, for at du har på en måte, du sitter der du sitter, og du har den pondusen internt, mens hvis man kommer fra utsiden og på en måte skal begynne å kanskje veilede, tørre å utfordre, og gi gode råd da, som kan være litt sånn, kanskje være litt sånn pushy eller krevende innimellom, så er det med at man føler seg litt sånn trygg i situasjonen, at det er et godt kundeforhold for eksempel da. Men mot nye kunder er det jo kanskje litt vanskelig start. Men der tror jeg det litt forskjellig fra organisasjon til organisasjon også. Det ganske stor forskjell på hva slags standing, rekruttering og HR har internt. Mm. Det kan være noen steder hvor det veldig bra, så er det andre steder hvor det kanskje man ikke har den standingen selv om man inne hos da. Men en veldig tydelig forskjell, mener jeg da, det liksom sånn, hvis du sitter inne hos, la oss si at din ledergruppe kommer til deg, Martin, og sier, du, nå skal vi faktisk, vi trenger 250 utviklere. Og så sier du, ja, det tror jeg kanskje ikke vi klarer. Og så sier de, ja, det må du bare finne en løsning på, for det er det som er jobben din. Og det slipper du jo som rekrutteringsrådgiver. For der kan jo jeg, hvis du sier til meg, Sverre, kan du hjelpe meg med 150 utviklere? Så jeg sier, sorry, det klarer jeg ikke. Det er klart, det en fordel, men det jo der igjen, da jeg opptatt av å ha en skalerbarhet i teamet. Og hvis dette en satsing som skal gå over tid, og så vi ser at dette noe som blir permanent, så vil jo jeg gjøre mitt for å bygge opp den kompetansen internt, for da blir jo det en del av kjernevirksomheten vår. Ja. Hvis det blir et stønt, vi skal opp på et visst nivå, og så blir det ikke noe mer, så vil det jo gått i et partnerskap med et byrå, som vi da klarer oss å lande ut en eller annen plan som vi har troet på sammen. Ja, ja. Men jeg veldig opptatt av det, når vi tar ombord et byrå, så jeg veldig opptatt av å trene våre ledere på at nå er det, altså skal vi lykkes med dette, så må vi sitte på samme siden av bordet. Mm. Vi har akkurat samme interessene med å komme i mål her. Ja, ja. Og så er det litt sånn som du sier, ikke sant? Du sier du har et forventning til at vi som byrå, eller byrået du jobber med, også bidrar til å hjelpe lederne. Og da må jeg skryte litt, da, for vi har nettopp laget et digitalt kurs, for ledere som har ment nettopp det da, å kunne liksom løfte ledere på helt basic things. Og en av de modulene handler om det du sier nå. Hvordan kan du som leder jobbe bedre med HR for å sikre et godt samarbeid og en god prosess, eller med rekrutteringsselskap, fordi prinsippene er det samme. Det er noen ting som er likt da. Det tror jeg kjempesmart. Det var det første vi gjorde når vi startet rekrutteringsteamet i Multikonsult i 2021. Da sa vi, hvor er det vi kan gjøre en størst forskjell? Jo, det er at vi skal sørge for at samtlige rekrutteringer som vi gjør, og vi gjør mellom da, jeg sier 450 og 550 rekrutteringer i året for Multikonsult Norge. Det handler om å ta unna den tørneren som er i tillegg til ønsket vekst. Det lukter litt sånn krutt av det der, Sverre. Ja, det blir litt krutt av det, men også, hvordan i all verden skal vi begynte ut med to stykker som var rekrutterere, tidligere HR-rådgiver som hadde jobbet mest med rekruttering, og så sa vi det at hvis vi skal få til noe som helst, så lager vi et stopppunkt og kjører alle prosesser innom et oppstartsmøte. Så det er liksom en generelle tips til alle som vil komme en vei med innholdsrekruttering, om så du er en ressurs i en mellomstor selskap, begynn der, se hvor mye du klarer å rekke over, for å gi den der, nei, har du husket på, nå kommer den, kandidaten, må du håndtere sånn, husk på de som ikke får, de også må ha en god prosess, kanskje møter du igjen, bla bla bla. Men det er litt morsomt, fordi det du beskriver nå,
jo liksom sånn, hvis man har jobbet mye med rekruttering, så kan man jo tenke på, ja, men er ikke det helt åpenbart da? Men det er jo ikke det, nødvendigvis. Det er noe med liksom... Men det handler jo om nettopp det, kanskje det jeg sa i sted da. Da tar du et eierskap for prosessene. Du definerer opp og sier at sånn skal vi gjøre det. Ja, det. Men det som er så fint og enkelt med rekruttering, vet du, at det bare å gjøre det du sier du skal gjøre, og så er det så vanskelig allikevel. Ja, ikke sant? Det hadde vært lettere å selge PC-er enn mennesker, tror jeg. Men apropos salg da. Du har jo jobbet eksternt som rekrutterer. Hvordan opplevde du liksom forskjellen på det der med behovet for å faktisk selge da? Fordi nå sitter du med pengesekken og kan kjøpe tjenester. Du har sikkert lederne dine som har budsjetter og sånt nå også, men det er helt motsatt da. Enten så sitter du på pengesekken og kan kjøpe tjenester, eller så må du selge tjenestene. Du kan si, jeg veldig opptatt av å ha den kompetansen som, altså jeg veldig opptatt i mitt team å ha nok folk som har vært på byråsiden, som kjenner hvordan byråene opererer, hvordan prismodellene ser ut, for å kunne være en god bestiller. Altså, en ting er selvfølgelig å få en god deal, og at det er et langsiktig perspektiv sammen, men så handler det også om å kunne utøve en respekt for leverandørene. Altså, de ønsker å jobbe med oss. Ja. Vi ser jo mer og mer at og det å få tilgang til de beste leverandørene, det handler om at vi også må opptre som en god kunde. Så jeg mener jo at når vi er et selskap altså av vår størrelse, så har vi et ansvar for markedet som helhet, at vi passer på, spesielt de mindre byråene, at ikke de går i bedde på hverandre, som er dessverre litt vanlig. Ja. Hva tenker du på da egentlig? Nei, det er at den har hvis den engasjerer flere altså den er så desperat i å få tak i en spisskompetanse, så engasjerer den da opp til flere byråer som løper da bokstavlig talt i beina på hverandre. Ja. Vi har selskaper som mer eller mindre på eget initiativ tar for seg å representere oss med en finder's fee-metodikk uten at de har fått noe tilhørelse til det. Og da har vi plutselig mange aktører som ikke vi har kontroll på ute i markedet som representerer vårt brand, og det er vi veldig opptatt av å ha kontroll på. Ja, men da går du litt inn på kandidatopplevelsen også, ikke sant? I forhold til det å ikke bli... Ja, si at det kommer 3-4 ulike byråer da, små, som begynner å, på en måte, å skippe ut samme informasjon, og så lurer man litt på hva er det som skjer. Hva tenker du, hvis du tenker kompetanse innenfor rekrutteringsfaget da, Martin? Hva er det dere brenner for, og hva er det viktigste, tror du, fremover? Nei, jeg tror, hvis jeg kan få løfte det perspektivet et hakk, bare for liksom å snakke litt om hva som skjer i rekrutteringsmarkedet, både med på innsiden og på byråsiden, så tror jeg det veldig positivt at vi har sett de siste årene at HR profesjonaliseres i de aller fleste virksomheter. Det betyr også at man får et fokus på å bli proff på rekruttering. Om det er å gjøre det selv, eller å kjøpe den hjelpen, så blir den uansett mer fokusert på det. Det gjør noe med at vi krever mer kompetanse på området. Og det er jo ikke til stikker under en stol at rekruttering, altså du kan jo starte et rekrutteringsbyrå med en telefon og en bredbåndslinje, så er det opp og går i morgen. Venter bare på Brønnøysund, så er det bare løp. Men det er jo ikke stikker under en stol at det har jo vært forferdelig, og er kanskje enda ganske mange kobberier i rekrutteringsbyrået. Ja, om det er. Og da tenker jeg, det er litt all right at vi nå får et enda tydeligere fokus på hva slags type kompetanse er det som kreves. Jeg synes det er bra at vi har denne podcasten er et innspill. HR Norge sin rekrutteringsdag er et annet fora som er viktig at vi møtes på og diskuterer høyt. Jeg har jo veldig sansen for Frode Haaland også, som i boka si «Å knytte bånd» dytte litt i noen sånn vedtatte sannheter, ja. Og som jeg synes jeg tror det er en vinkling som vi kommer til å se litt mer fremover. Men det høres ut som du har noen gode perspektiver på rekruttering, synes jeg. Det er, jeg liker det du sier. Det er, og det er jo litt sånn i tråd med våre perspektiver, tror jeg. Det er et par ting til jeg har lyst til å spørre om, og da har jeg lyst på, altså jeg har jo mine tanker og hypoteser, men jeg har lyst til høre hva dere tror. Hva slags standing har man blant kandidater? Som, er det forskjell på, la oss si at jeg kontakter en kandidat, vil jeg bli sett annerledes om jeg er hodejegger eller en innholdsrekrutterer?
Ja, definitivt. Vi merker jo, sånn, vi rekrutterer jo veldig mye ingeniører, og vi merker jo veldig godt at når vi ringer selv, så er det fremstående som veldig nært, troverdig. Hvis vi i tillegg har en fagperson som ringer, så er vi rett I, da, altså, da er vi på kjøkkenbord hjemme hos og har en god dialog nesten fra første sekund. Så det kan være veldig avgjørende. Og så har vi selvfølgelig tilfeller hvor det er gjerne en eller annen kilende situasjon hvor du kanskje har medarbeidere som har jobbet hos oss tidligere, som gikk ut og var noe der, eller de jobbet et prosjekt som en har en lojalitet eller en følt lojalitet. Alt det som går på de juridiske forpliktelser, det gjør vi jo aldri noe uansett, men det kan være en eller annen sånn følelse hos kandidaten også, og da kan det være lurt å sende inn en megler, som jeg liker å kalle det. Mm. Og da trenger jo en hodejeger som evner å både kle på seg vår drakt, men også å kunne ta den der meglerrollen, og være litt karriereveileder. Og det er kanskje ikke så lett for den som er in-house og gjør. Det tror jeg det rett I, og det handler litt om, liksom, fordi det handler om rollen man har. Mm. Fordi det mye lettere for meg som ekstern rådgiver, eller for deg da som ekstern rådgiver, å ta den rollen som sier at, ok, kanskje ikke multikonsult rett for deg. Fordi jeg kan jo også lede deg til andre steder, mens du har jo bare et produkt å selge, det multikonsult, og da det liksom kanskje mer biased da. Jo, men så det så fint, når du har vært utenfor I byrået tidligere, så jeg var jo selv I visende, så jeg kan jo si det innhold, så kan jeg si det at ja, når jeg var hodjeger, så pleide jeg ofte å si, nå tar jeg på meg karriereveilederhatten, ja, og den funker jeg nå. Ja, så det så å prøve å løfte seg, og det mener jeg også, for det mener jeg hele mitt hjerte, at I det lange løpet, så skal vi hjelpe folk til å finne det neste steppet I sitt læringsløp som blir riktig og viktig og bra for vedkommende. Og så får vi igjen den ressursen på et eller annet tidspunkt. Ja. Jeg har jo tatt et kurs I sånn coaching jeg faktisk. Var det det? Ja, og det jo rett og slett, og det går an, I forhold til å få den gode dialogen også, så handler det om å vise nysgjerrighet også. Ja. Og tenker jeg, og forståelse for hva kandidaten har gjort. Og hvor og høre hva som viktig for deg videre da? Ja, ja. Jeg har noen kule muligheter. Jeg tror det kjempeviktig, og jeg tror du kan ikke bli en ordentlig god rekrutterer uten å forstå kandidaten og kandidatens perspektiv, og vice versa. Mm. Du kan ikke bli en god jobbsøker hvis ikke du forstår hvordan rekruttererne tenker, eller lederne tenker da. Mm. Og så litt sånn som du sier, ikke sant? Du nevnte I sted at du tror det fordelaktig for deg å ha noen som har jobbet på byråsiden, fordi de vil være gode bestillere, de kan få bedre dealer, og de vil kunne sikre gode samarbeid, ikke sant? Og vi jo alle tjent med at det blir bra. På samme måte så tenker jeg at det en kjempefordel for oss å ha folk som har sittet in-house, fordi da vet du hvordan det å jobbe på den siden, hva egentlig behovet når du jobber på in-house? Absolutt, og det kanskje en av mine kjepphester. Hvis det en ting jeg savner ute hos byråene, så det en inngående forståelse for forretningsmodellen vår. Men også, altså, hvor byrået sin rolle I verdikjeden vår? Hva rollen din? Hvor skal du kjenne din besøkelsestid som byrå? Jeg savner litt at hodjegerne bruker mer tid på å spille oss innholdsrekrutterere gode. For vi skal jo stå overfor vår kunde. Ja. Og det jo sånn, det ser du glittrende på disse råeste executive search-selskapene. Altså når de går inn og skal liksom jobbe mot en kontakt hos oss, så jo det, ikke sant? Altså, de bærer jo oss fram sånn at vi kan stå foran vår ledelse på en utrolig profesjonell måte. Ja, for det tror jeg viktig. Og der det nok ganske mye å hente rundt omkring, tror jeg. For det jo av og til, altså, jeg vet ikke om du enig I det, men det jo av og til jeg får på følelsen at rekrutteringsavdelingen sin største jobb egentlig å passe på at vi gjør jobben vår. Å være politifunksjon, og egentlig I stedet for å kanskje bruke oss som en god sparringspartner for å løfte liksom helheten. Da. Men ta for eksempel, hvis du rekrutterer en økonom på et område som alltid har vært en ingeniør som har vært leder, tenk tilfelle. Og dette har vært en av festtalene til ledelsen, vi må få inn mer type blårøs kompetanse, sånn og sånn. Og så du den lederen som tør å gjøre det grepet. Da må du som rekrutterer, hvis du har vært med å støtte den prosessen, da må du sørge for at dette blir en bra opplevelse oppover for den lederen som nå skal presentere at dette faktisk gjort, og dette har vi tenkt på, sånn skal vi lykkes. Så den der spill-in-house rekrutteren og bestiller en god
De savner litt mer oss. Ja, vi prøver jo å være ganske på der, i hvert fall på noen av de kundene som vi kjenner ekstra godt, i forhold til det å ha det gode samarbeidet med HR, fordi at, skjønner, det jo egentlig de to viktigste til å samarbeide, til å på en måte skape forståelse fra begge sider, og det å ja, kunne gi dem den lille pushen da, til å være litt førevar, sitte med litt heads up når de skal gjøre rapporteringer, eller å kunne drodle med en rekrutterende leder når den kommer i hu og hast i gangen da. Ikke sant? For man har ikke mange minutter alltid. Nei. Sånn at man alltid er litt oppdatert da, på hva som skjer, og kan ta rulleballen videre. Mm. Jeg har lyst til å begynne å gå inn for en landing før vi går på de første spørsmålene, Ida. Mm. Og da har jeg lyst til å spørre deg da, Martin, som nå har sittet på begge sider av bordet. Både som i byrå, som rådgiver, men også på in-house-siden. Hva er det beste og det verste med å jobbe in-house? Og hva er det beste og det verste med å jobbe i byrå? God utfordring. Det er en denne. Altså, jeg kan si, hvis jeg kan gå på byråsiden først, ja. Altså det som jeg savner absolutt mest, det er jo det å være med og jobbe med et ganske langvarig, tungt innsalg, som du da får i mål. Altså, det er så deilig følelse. Ja. Og det har jeg null og niksa i dag. Ja. det savner jeg. Ja, ja. Men jeg prøver å ta det ut på andre måter. Det som er det verste på byråsiden, det tror jeg er det som mister altså muligheten til å kunne jobbe med den helheten som det du kan gjøre på innholdssiden. Ja. Og det å være med og faktisk som leder av en sånn type tellmanagement-enhet som vi har, så vil jeg kunne være med sammen med mitt team og så definere hva slags metoder er det som funker for oss, hva slags strukturer er det som funker for oss. Mm. Tegnebrettet er helt blankt, vi kan tegne opp akkurat sånn som det blir best. Mm. Og det vil du jo i begrenset grad kunne gjøre hvis du inn og leverer på enkelt oppdrag. Mm. Så litt sånn tilbake til da, hva er best på innholdssiden, så er det jo det å kunne være med og dra i helheten. Det er jo selvfølgelig det som jeg var litt innom med tidligere, dette med å kunne bygge sterke relasjoner med ledere som du etter hvert blir skikkelig godt kjent med. Du er på samme laget, og det er raskt, det er alltid for det at du kan bare starte opp, og så er det ikke all den neste fasjen og innpakningen og fine slides og bilder og sirkus som det er på byråsiden. Så det er liksom plug and play. Så det er jo veldig bra. Så var det det som jeg nevnte, at du har ikke denne salgsdelen, men da blir jo fokus igjen på utviklingsdelen. Ja. Det er det som blir det utrolig spennende elementet. Mm. Så er jeg litt sånn på ja, nå er jo jeg et selskap som er ganske stort, og vi har bygd opp en relativt stor enhet på rekruttering, og så sender en tanke til de som bare er en og to stykker, at jeg tror at de også kan få til utrolig mye in-house med å ha de like riktige fokusområdene. Og det er så bare å bli bevisst på, hva er kjernevirksomheten? Hva er det viktigst at dere som in-house kompetansemiljø må ha kontroll på og støtte lederen på, og hva er det dere uansett velger å hente hjelp til? Bare så gjør den øvelsen der, så han kommer langt bra med det. Ja, det er klart. Jeg har et lite spørsmål jeg tenkte på. Martin, du nevner jo det med at byråer burde kanskje utfordre litt, kjenne litt bedre til. Er det noen spørsmål du savner, som du tenker, når du møter et byrå, da, om man skal kjenne til helheten i selskap og strategi og så videre? Er det noen spørsmål vi burde vært flinkere på å stille, tenker du? Det er jo litt sånn som den fella vi alle mennesker går i hele tiden. Det er litt for mye antakelser. Opplever at den bruker for lite tid på å lytte og sette seg inn i virksomheten. Det er kanskje noen litt sånn klassiker. Og så jeg liker ærlighet. Jeg liker det at hvis en ikke har tid til å gjennomføre et oppdrag, så vær ærlig på det. Hvis det er fordi at den skal ta en annen strategisk posisjon, at den ikke ønsker å ta et oppdrag, ja, men si det da. Vær litt ærlig, rett fra leveret. Det er tross alt mye bedre. Mm. Det er tross alt tillitsbransjen vi jobber i. Ja, det er tross alt det, altså. Ja. Og så lang sikt, altså det kan jeg nesten ikke få sagt nok, det der med jeg blir litt svett av disse byråene som jeg er så giret på å få ut. Hvis jeg er en tre-faktorering med en tre i midten der på kandidatpresentasjonen, så nå må vi få putte en kandidat inn foran fjeset til kunden sånn vi kan få fakturert. Altså, vær litt rause i hvordan man jobber sammen. Ikke skrive med gaffel. Nei,
men jeg tror, det er jo åpenbart et område som vi kanskje skal holde oss unna hvis jeg har henne på andre siden bord igjen, så vil det være veldig lite forelagtig. Jeg tenker jo det er veldig relevant og interessant ting. Ja. Hvis vi ser på liksom vår inngang inn i rekrutteringsmarkedet, det er jo 6 år siden vi startet snart. Da sa jo jeg til Petter, Petter, vi kan godt finne på noe sammen, men det siste vi skal er starte rekrutteringsbyrå, fordi det finnes tross alt 350 rekrutteringsbyråer, så hvorfor trenger vi enda et? Men det handler jo nettopp om det å utfordre litt, hvordan man tenker, en ting er fag, prosesser, teknologibruk, måter å jobbe på, men det handler også om det kommersielle samarbeidet, ikke sant? For det er en del ting der som man tar litt for gitt, som du sier, en tredjedel. Så vet vi at blant kundene så er det et ønske om kanskje større grad av no cure, no pay, eller liksom en mer større grad av suksessrate, og vi ønsker jo heller ikke å fakturere for noe vi ikke har levert, så den der å utfordre på de tingene, synes jeg er helt fint, ja. Og så tenker jeg, du må være relevant når du kommer. Om det er et rekrutteringsbyrå, eller om det er alle disse andre byråene som støtter oss på annonsering eller på tech-siden, hva enn. Du må være relevant, og du må vite hva du snakker om. Altså, jeg forventer faktisk av et byrå at du vet hva rekrutteringsmarkedsføring er, og hva som er employer branding. Mm. Jeg tenker at det handler jo mye om å jobbe, som vi er opptatt av, i forhold til det å være litt verdidrevet, da. Og det å tørre, og som du sa, Martin, tørre å kunne utfordre litt, og så tror jeg det går mye på det med kommunikasjon. At man er litt ærlig og sier at nei, skal du gi den lønnen, så klarer vi ikke kanskje å fikse det oppdraget, da må du spørre noen andre. Ja. Mm. At man tør å si det at dette er ikke for oss, dette her kan du spørre denne konkurrenten, for den har faktisk gjort det, at man, at man kan tørre å ta den posisjonen da. Man må tørre å si nei. Mm. Og så er det jo det av og til i tøffe tider litt vanskeligere, ikke sant? For du trenger penger, og du må tjene penger som selskap, men hvis ikke du gjør det, så er det som å pisse i buksa for å holde seg varm. Det hjelper ikke. Ja, man har jo ikke så lyst til å ha vondt i vilja i rekrutteringsbransjen. Nei. Men liksom, det er jo de møtene hvor byrået kommer og sier at dette er ikke mulig å løse til denne prisen. Det er jo da de gode møtene skjer. Det er da vi kanskje får en wake-up call på at vi må ta en diskusjon på innsiden hos oss også. Mm. Så det er et langt perspektiv. Det er jo det som gjør at vi utvikler hverandre sammen. Da. Ja. Skal vi nærme oss jo slutten da? Det her kunne vi jo sikkert snakket om en hel kveld. Definitivt. Men vi har jo noen standardspørsmål som vi alltid tar, Martin. Og det første er jo om du har eksempel på din verste rekrutteringsprosess, enten som kandidat eller som rekrutterer. Ja, jeg tror faktisk jeg må ta på en ganske nylig en som er der jeg har rekruttert til mitt eget team. Og der det er da profferekrutterere som er kandidater hvor jeg kjørte profilanalyse for et større selskap som flere bruker som det har skjedd ganske lite hos etter de ble kjøpt opp, da klarer han jo å lokalisere hvem vi snakker om, men poenget i hvert fall er at vi pleier som regel aldri å sende ut kandidatrapporten i forbindelse med at vi tar den som regel alltid en type tilbakelesning eller et strukturert kompetansebasert intervju. Det valgte jeg å gjøre likevel siden jeg var rekrutterere, som da i tillegg de fleste var sertifisert på testen også. Og det førte til at en av de kandidatene som var med helt i slutten hadde ikke finlest på det som var kandidatrapporten, for den tok jeg for god fisk, leste jo den større rapporten. Og det var ganske, hva skal jeg si, om det var Google Translate som hadde gjort en jobb der, men det var en karakteristikk som overhovedet ikke stemte, og som da gjorde at en kandidat som hadde hatt en fantastisk god opplevelse gjennom prosessen, og hatt en dialog med kandidaten etterkant også, ble vippet over til at dette var egentlig, for å si det helt rett, det var ikke det kandidaten brukte, men jeg vil si det var helt revet. Ja. Og det for meg var en sånn ordentlig wake-up call på at liten tue kan velte stort lass, og at den skal være ordentlig på vakt på de tingene som man kanskje ikke har helt kontroll på selv i prosessen. Det er en ekstern leverandør. Jeg håper det skjer mer på den fronten fremover. Ikke sant? Og det er jo kanskje egentlig en egen tematikk, men så er det også interessant den refleksjonen du egentlig sier nå, da, hvordan da jobber jo du med å rekruttere en rekrutterer, og det har jeg også jobbet en del med det siste, og det er veldig spesielt, for da jobber jeg for en rekrutterer, som en rekrutterer, for å rekruttere en rekrutterer.
Og da må du, det, i hvert fall jeg veldig bevisst at da må jeg være in my A-game. Da må jeg være på mitt aller beste. Jeg må ikke glippe på noe. Ikke sove bare, i solen da. Ikke sant? Så du er inne i lupen på alt, men så får du i tillegg når, når ting da er bra. Så vil jo også en rekrutterer som en kandidat vil gi gode tilbakemeldinger på ting er bra. Ja. Så det, du får jo kvitteringen underveis, men du får også beskjed når ting ikke er bra. Det er, så, så her var det en viktig, viktig læring. Og kandidater kan, som du har opplevd det, for jeg har opplevd akkurat det samme, de kan vippes ut basert på helt andre ting. Sånn at ja, prosessen blir utsatt. Ja, men det er helt greit, det er helt fint, det ville ikke vært noe problem. Men jeg som rekrutterer kan ikke sitte i den stolen nå og rekruttere på vegne av dette selskapet og leve med at det tar så lang tid. Da blir det utslagsgivet, så det er veldig interessant. Og det er jo så spennende, for det er jo så individuelt. Ja, det er det. Ja. Det er det. Vi har jo et siste spørsmål også, og det går jo på om du har noen forslag, Martin, til hva vi burde pratet om i rekrutteringsrådet. Et tema eller et fagområde du veldig opptatt av, eller... Altså, jeg, det litt, jeg går i samme gata. Jeg tenker dette med, med bruk av tester, om det er, eller profilanalyser, hvordan er det vi bør bruke de, kan bruke de, og lære mer om det, lære litt om hva slags tilbud der er, hvordan er det de ser på det. Ja. Det tenker jeg er veldig spennende. Mm. Det er veldig interessant. Og det er jo mange tilbydere, og det kommer mer og mer, egentlig. Jeg husker for noen år siden, det blir ganske mange år siden nå, så kjørte jeg en test med alle de som den gangen var DNV GL-sertifisert. Tok vi 100 personer inn, studenter, testet evnetest på alle 100, og så så vi. Er det sånn at de som skårer bra hos Qt, skårer også bra hos Assessi, og så for å se. Og det var egentlig, konklusjonen var at det var mye større variasjon enn vi hadde håpet. Så det var jo interessant. Altså, vi bruker det med stor forsiktighet. Så vi bruker jo profilanalyse i en del rekrutteringer, og så bruker vi stort sett nesten bare evnetester når det gjelder studentrekrutteringene, som er da også nyutdannede rekrutteringer. Og det er fordi vi er så plasserte at vi får så mange gode kandidater, vi kan vippe en ene og andre retninger. Ja, for da går du på store volym, ikke sant? Store volym, men jeg må si det, selv der så går vi inn manuelt, fordi at det er en del feilkilder, så vi bruker det med stor forsiktighet. Ja, det gjør jo egentlig vi, og vi har jo fokusert mye på personlighetstestene og på caser og relevante refleksjonsoppgaver egentlig. Jeg noterer meg tipset ditt, Martin. Nå er det lista over tips. Og det er jo et veldig spennende område. Veldig. Som mange også er positive til, men som også ganske mange er liksom skeptiske til. Så jeg tenker at det er viktig å løfte det opp. Helt klart. Og det er store forskjeller på god og dårlig bruk. Og god og dårlig leverandører, vil jeg også si. Altså, hvis jeg lov til å komme et bonusvar her, så er jo dette med egentlig det første spørsmålet, den verste rekrutteringsopplevelsen. Altså, en serie med røverhistorier der, er jo viktig læring. Så det vil jeg jo også oppfordre til en episode om. Ja, for det kunne man laget en egen episode. Det, okay, ja. Det er veldig gøy, faktisk. Ja. Mm. Vi fikk også et annet tips her, hentet fra inspirasjon fra noen som har sett andre, og det er å kjøre en episode med ChatGPT som gjest. For du kan jo snakke til ChatGPT da, så se hva det blir. Hva utfallet blir. Ja. Ja. Altså, AI og likestilling er jo kjempespennende. Ja. Funker det? Helt klart. Mm. Men vi skal jo sirkle oss inn mot slutten, Sverre. Det skal vi, men først så har jeg lyst til å stille deg det spørsmålet som jeg glemte å stille deg sist, Ida. Hva er, hvis du nå tenker tilbake på denne samtalen, hva er dine hoved-takeaways? Oi. Jeg tenker det at samarbeid, det virker som på Martin at det å på en måte spille på lag sammen, og at de er avhengig av å bruke litt begge deler for å få til gode prosesser også, at det er viktig. Og så tror jeg skal ta med det at vi må være litt sånn tøffere kanskje. Ikke på å være brå og breiskuldra, men å kunne utfordre for å bli bedre kjent med selskapene, sånn at vi kan hjelpe de enda bedre. Ikke sant? Ja, det tror jeg er minnet i dag. Det er gode takeaways. Jeg tror for min del så slår det meg hvor viktig det er å ha forståelse for begge sider av bordet, da, eller begge situasjonene, som egentlig hele denne tematikken handler om, men jeg har tenkt på det et par ganger før også, hvor mye lettere det er å levere en god tjeneste når man har en god bestiller, og hvordan det gir verdi. Da. Så det at liksom, et veldig godt tips som jeg tror mange burde ta med seg om en ting fra denne episoden, jobber du med innhavsrekruttering, sørg for å rekruttere noen som har jobbet med innbyrå, jobber du bra, få inn noen som har sittet inne hos. For det er kanskje det beste du kan, den der tverrfagligheten på det. Mm. Så tror jeg det, uansett hvor man jobber, så handler det om å skape den gode historien. Da. Opp til rekrutterende leder, og bort til rett til kandidatene. Ja, det er ikke sant. Mm. Tusen takk, Martin. Veldig kjekt å være her. Ja, veldig hyggelig med besøk.
Du har lyttet til rekrutteringsrådet av Meyer Haugen. Vi produserer også topplederpodcasten og stillingspodcaster. Har du forslag til gjester eller tema vi bør snakke om, gå inn på vår Facebook-side, Meyer Haugen.